Hei godt folk, her kommer dagens værrapport fra verkstedet. Bare kikk ut vinduet. Hva ser det ut som? Jeg synes det ser ut som det er full sol. Ok, det var det. Nei, men dere sier at dere vil se når jeg støyper. Men jeg har jo lagt ut det før. Skal dere se hver gang jeg støyper? Det kommer til å bli kjedelig, tror jeg. Så i dag så har jeg funnet frem... Dette her var etter et par gode venner døde, så dette er noe Gibb har lagt for lenge, lenge siden. Og etter, ja, da kunne jeg jo glemme hvem som hadde dødd først, men det var jo Max som døde først, og han hadde en haug med gamle former fra Gibb. For noen greier som han skulle prøve å lage for ham, det ble aldri ferdig. Så når han da takket for seg, så sto det igjen masse forskjellige former, og de tok jeg vare på. Fordi det var de som rydda opp i leiligheten hans, de skjønte ikke hva det var, og de liksom bare kikte på det, og det ga ikke noen mening for de, så de var i ferd med å hive alt. Så jeg visste jo hva det var, så jeg tok vare på det. Men og da når Gibb takket for seg, så følte jeg at det var riktig å returnere de formene til, skal vi si, agenten hans, altså de som driver galleriene og selger arbeidet hans. Og det gjorde jeg, men lenge etterpå så fant jeg denne her, den hadde stukket seg vekk, så den hadde jeg glemt å returnere. Og jeg gidder ikke å returnere en liten sånn voksfigur. Dette er ting som han aldri har publisert. Dette er jo bare delen av, jeg tror det var en sånn en hest med vinger eller noe sånt vanvittige greier. Så ok, nå, ja, men så tenkte jeg skal vise dere litt hvordan, så siden denne her er så tjukk, skal det være veldig mye metall inn på en gang, så må en ha en kraftig sprue, hvis det er noen som vet hva det heter på norsk, så må dere gjerne legge det i kommentarfeltet. For hvis dette her er for tynt, så tar det for lang tid å fylle det, så det størkner kanskje på vei inn. Det er en ting man ikke ønsker, og en annen ting man ikke ønsker er at det blir så stort trykkfall gjennom dette her at eventuell gass som er i metallet, det vil danne bobler, og da skjer det seg helt. For det som skjer med sånn sentrifugal støping er at man kanskje får G-kreftene opp i, ja, det skal jeg prøve å regne på, det man måler som jeg finner ut på omdreiningstallet, men det kan sikkert fort bli 10-20 G. Og det gjør at gassboblene holder seg sammenpresst. Så nå vet dere det også. Sånn, vakuum! Hva kan jo dette her til kveld? Kan dere det? Sånn, så skal vi helle opp på gipsen. Litt forsiktig, sånn fra siden. Falala, jeg tror ikke det var så godt lys her, men det forvåger seg. Sånn, da var hesten der han skulle være, og så mer vakuum. Det bruser det over litt. Derfor jeg har på denne teipen, så det ikke nok. Jeg tror ikke jeg har fått godt nok vakuum første gangen. Jeg vannet i det. Er det noen i kaffebloggen som har tenkt å begynne å støype smykker? Da var den kjørt gjennom vakuum. Her er det... Jeg må stå et sted da. Hvis den dunker borti det der før gipsen, eller akkurat på feil tidspunkt når gipsen driver setter seg, så får man sånn flash eller finner på det ferdige resultatet. Det får litt... Jeg vet ikke hva som skjer, men... Det er viktig at det får stå i ro mens det setter seg. Ja, ok, mens det
setter seg, så skal jeg... Jeg kan prøve å svare på noe som Reodor Felgen spurte om. Han sier, hvordan lager du originalen som siden skal bli til en sånn, først en vulkanisert injeksjonsform, og så senere da, til en gipsform, og så til det ferdige resultatet. Ok, her, dette er noen gamle originaler. Det er låsen, og dette er leddene. Nei, det er jo litt, det er noe mer. Ja, her er det mer ledd. Det er den andre type leddet som er i. Og her er det ferdige resultatet. Her er kjede som jeg da støper av dette her. Og da er spørsmålet, altså, hvordan lager jeg det? Vel, det kan jeg lage på mange forskjellige måter. Jeg kan lage det i sånn voks som dette her. Jeg kan ta noe voks og skrape og bruke den der vokspennen og forme det. Eller jeg kan starte med noe voks som dette her, som er liksom i som allerede har en definert tykkelse, og dette her, det kan du bøye hvis du vil og sånn. Eller du kan kjøpe en blokk med voks, det har jeg ikke liggende her akkurat nå, men du kan kjøpe en hard voks som du kan skjære i, eller file i, eller sage i, eller forme akkurat sånn som du ønsker. Så det er en måte å lage en original på. Jeg lager alle originalene mine, jeg starter som regel i voks, og så støyper jeg de i metall, og så forbedrer jeg de til de, jeg føler de er riktige. Og grunnen til at jeg lager de i metall, er at jeg liker å bruke vulkaniserings... Ej, veps! Gjett! Fordi at det kan du vulkanisere, men hvis du av en eller annen grunn vil bruke en voks direkte som en original, det kan du også gjøre, da må du lage en silikonform, fordi at den er kald, sånn at voksen din ikke smelter. Eller du kan finne noe, alt organisk materiale lar seg brenne ut i denne prosessen. Så alt, tre, blader, blomster, til og med bein fra dyr lar seg, så her er dette her er, ja, det er sånn i mine mer humoristiske øyeblikk, men det er, vi hadde frosk, vi spiste frosk. Jeg trodde ikke jeg kom til å være noe begeistret for frosk, men det var sabla godt. Og så for mors skyld så bare støpte jeg ut noen lårbein, og så lagde kjeder av det. Så alt, klør, nebb, fjær, alt organisk materiale lar seg støype ut. Skjell går ikke, der er det for mye kalsium, så der blir det for mye slagg igjen. Så hvis du lager et form av et skjell, så må du enten lage en silikonform eller en vulkaniseringsform. Og igjen, du kan bare vulkanisere ting som er sterke nok til å tåle varmen og trykket, så det vil være stein, metall, og den type ting som egner seg til vulkanisering. Hvis du skal ta et avtrykk av noe organisk, tre, et eller annet du fant i naturen som du ble fascinert av, så kan du bruke silikon, og der er også et par andre forskjellige typer materiale som man kan bruke. Hele de smykkegreiene er sånn spin-off fra tannlegeindustrien. Så der er sånne... Du kan kjøpe de samme produktene som tannleger bruker til å ta avtrykk av tennene dine når de skal lage falske tenner, eller gulltenner. Det er jo ikke falskt. Ja. Så du kan få det. Så det er masse sånne ganske dyre spesialpreparater som størkner veldig raskt, som du kan lage en rask kopi av noe, støype det i metall, og så kan du jobbe videre med det der. Jeg håper det forklart litt om hvordan man kan lage en original. Ah, se på de skyene der. Wow.
jeg vet ikke hvor nøyaktig det er å bruke høyden på fjellene som referanse for hvor store skyene er, men det er klart, altså, det fjellet liksom inni mellom buskasset der, den er rundt 3500 meter kanskje, og de fjellene der, lengst vekk, jeg skal ta oss og zoome litt. Det er slåvare, eller er det ikke det? En gang jeg lover å zoome opp her. Idiot, sånn. De der lengst vekk, de er rundt 4000 meter høye. Og her nede? Jeg står, er det jo rundt 1800 meter. Og så, men liksom da, se på de skyene i forhold. De er lett et par kilometer store, tror jeg, altså, eller fra topp til bånd. Liksom, det ser ikke så stort ut. Og det blir en lett lurt av her, for det er at siden luften er så tørr og klar, så ser du mye, mye, mye lengre enn du gjør ved havnivå. Og siden hjernen vår ikke er vant med det, så tror du bare at det du ser er liksom bare et par kilometer vekke, men i virkeligheten så er det mange mil vekke. Det der er noen massive skyer. Nei, men nå må jeg gå og støype. Ok, da er metallet forvarmet. Ovnen, jeg mener formen, burde være noenlunde riktig temperatur. Ser ut som jeg har det meste jeg trenger. Ja, ganske mye metall, så det tar litt tid. Men ok, det er det. Ulike mengder metall gjør jo selvfølgelig at det tar lengre tid å smelte hvis man har mer. Så det var bare det de gjorde. Ja, så. Ja. Ja, vi får se resultatet om et par korte sekunder. Men også siden dette her var ett stort stykke i forhold til mange små, så venter jeg litt lenger før jeg tar og dunker de i vann, fordi at hvis du tar og dunker de i vann før det har størknet skikkelig, så det er jo også faktisk en måte å ødelegge det på. Så jeg bare skal vente et minutt, jeg, mens det der roer seg ned, så kommer vi tilbake. At det fremdeles er glødende. Rødfargen forsvinner jo veldig fort nå da. Men hvis en stopper sentrifugen for fort, mens dette her fremdeles er smeltet, så renner metallet ut av formen, og det ønsker jeg nå ikke å åpne. Men nå vet jeg at det er den største klumpen, så da vet jeg at det er størknet inni. Da har vi sjansen på at hornene på hesten. Eller hornene, sier jeg. Ørene, mener jeg. Så da. Ja, og da var den... Jeg mistet den. Au. Du vet, vannet blir ganske varmt. Ja, ok. Ja. Se på det. Au. Det er stykket også, for det er varmt nok til at jeg kan ikke ta i det. Men se på den. Jeg vet ikke helt hvor jeg har det riktig. Den siden ble i hvert fall bra. Dette her
Ja, det tror jeg er bare i overflaten. Satser på at det blir bra. Hæ? Det var kul. Skal vise hva han ser ut som om en liten time eller noe sånt etter jeg har fått renske han opp litt.